Byggingen av Riksvei 7 fra Sokna til Ørgenvika startet høsten 2011. Prosjektet Riksvei 7 Sokna-Ørgenvika det er en 75 år gammel drøm som nå blir til virkelighet. Målet med prosjektet er å korte ned reisetiden og bedre trafikksikkerheten. Veien mellom Oslo og Geilo blir 2 mil kortere og nesten 20 minutter raskere. Gjennom Sokna ble veien bygget om til Miljøgate. Det har blitt lagt kantstein og plantet trerekker i hele lengden. Etter Sokna går veien videre inn i urørt terreng. Her er det 100 gram sprengstoff per meter. Kjempebra, Salve. Flott stein. Nydelig. Det er sånn det skal være, dette, vet du. Ja. Det var store mengder stein som ble flyttet på. Det som er der nå, opp, er 15 meter. 15, ja. Da trenger nok to til, ja. Tenker jeg. Alle massene som ble tatt ut, ble brukt til å bygge den nye veien. Nå skal jeg legge ut det siste laget med stein. Så dette er da 1 meter under ferdig vei. Den nye veien er 16,5 kilometer lang og ligger i fjellskjæringer eller på steinfyllinger. Totalt er det 9 bruer på prosjektet. Det er 2 trebruer. Ene ser vi rett bak oss her nå. De andre betongbruer som Riksvei 7 går over, da, og varierende lengder fra 20 til 100 meter. Ja, alt passer rett på det. Skal vi ta den rundt der og så oppe her? Så setter vi på den som skal være. Ja. Der er på plass, tenk Olav. Nå er vi garantert sikre, og da har vi litt å kan vi justere på. Det er 7 betongbruer ved prosjektet. Støpingen av Juve bru ble utført høsten 2012. Den er 92 meter lang og går over Brekkebygdsveien. Det ble laget en egen plan for å ta vare på det ytre miljøet. Det ble blant annet satt i gang et omfattende måleprogram for å holde oppsyn med forholdene i Sognavassdraget. Tar vi steinene der, så bare tar vi opp det smale der. Også. Vi tar prøver av fisk, ser hvordan bestanden er. I tillegg så logger vi temperatur og vannhøyde, så vi har ganske så god kontroll på det som skjer i elven med hensyn på veibygging. Vi har gjennom hele anleggsperioden forsikret oss om at vannkvaliteten er slik at fisken overlever. Det er 2 tunneler i prosjektet vårt. Det er Ralleretunnelen som ligger nær Sokna, den er 2,8 kilometer. Og så har vi Ørgenviktunnelen, den er 3,7 kilometer. Det har ikke vært noe problematisk fjell, så det har gått veldig greit, og inndriften har vært god. Så vi er veldig fornøyde med det. Statens vegvesen har hatt personell som jobbet på skift for å kontrollere forholdene i tunnelen. Nå har vi vært inne og kartlagt salva. Det vil si at vi har skissert kvaliteten på det fjellet som nå er sprengt for siste salva. Vann trakk inn i sprekker og svakhetssoner i fjellet. Det er mindre enn liter per minutt. Toppen er et par liter. Tunnelen ble forsterket med armert sprøytebetong. Tunnelen er utrustet da med veggelementer av betong, som vi kan se. Elementene ble produsert på Vestlandet. De ble fraktet med båt til Drammen og videre med bil til tunnelene. Knuter armeringen inntil, så betongen skal sitte godt, så ikke løsner. I Ørgenvika er eksisterende Riksvei 7 koblet til Ørgenviktunnelen. Her har det blitt en stor kryssløsning. Riksvei 7 mellom Oslo og Bergen blir 20 kilometer kortere, og dette betyr enorme innsparinger. Det har derfor vært stor interesse for prosjektet i media.
Sommeren 2014 ble de siste arbeidene gjennomført. Samarbeidet med Statens vegvesen her på prosjektet har vi opplevd som veldig positivt. Det er jo moro å være med på. Kan se på det om 20 år og si at den veien er verdt med å bygge. Det blir en rask og trygg vei for alle som skal til fjells eller over fjellet til Vestlandet. Den 27. juni 2014 kunne anlegget offisielt åpnes. Gratulerer med dagen. Vi får nå egentlig de beste sidene av gode veiprosjekt. Nemlig et prosjekt som øker trafikksikkerheten og som betydelig reduserer reisetiden. Vær så god. Da erklærer vi veien for åpnet. Nå er veien åpnet for trafikk, så da bør vi gjerne gå ut av kjørebanen.